hjertelig velkommen til Fobelen oppsummeringsvideo. For Martin er altså her da, men han viser seg ikke. Han, ja. Jeg vil meg cut off a red. Ja. Det var bra løp i Bikandas Grand Prix. Ikke så mye dramatikk i det hele tatt. Fine fighter og gode strategier og... Jep. Begynnelsen er jo ganske greit da, for at... Han som passet Vettel, han tok en kanonstart! Mens Lewis Hamilton og Nico Rosberg, de touchet hverandre hjul til hjul. Det gjør sånn at Nico Rosberg må kjøre ut, og han mistet mye gode plasser, eget. Ja, ja. Dårlig start for ham. Og det er faktisk veldig mye forskjellige strategier til Hamilton og Vettel da, som kjemper om seieren her. Men det er sikkert ikke, det er bare Lewis Hamilton som tok det riktig så og vant sitt andre saker seier i årets sesong. Ingen mye dramatikk, ok, la meg se. Ja, det er nemlig at det som skjedde i runde 11 er at det er motorproblemer for han Jensen Button, så han er ute. Han er ikke den ene som er ute, det er Britain's John Palmer, han må bryte med tekniske problemer. Og så er det Felipe Massa i Williams som fikk tekniske problemer. Og ikke noe mer enn det i det hele tatt. Det var veldig spennende mot slutten av løpet da. Det var faktisk kamp mellom Max Verstappen og Nico Rosberg. Og det var Lewis Hamilton kjørte inn i siste runden. Og så klarte Nico Rosberg å komme seg forbi Max Verstappen i siste sjikanen. Men han mistet kontrollen av bilen, og han bare spinnet ut i avkjøringssonen, så han mislykket å komme seg forbi. Ja, ja. Ja, sånn kan skje en gang iblant, så... jeg husker ikke hvilken plassering Nico Rosberg kom, men ja, ja. Det vet jeg sikkert. Vel, Lewis Hamilton vant løpet. Sebastian Vettel blir nummer 2, og så har vi Valtteri Bottas som nummer 3. Veldig sterk løp av Fim. Ja, det er ikke så mye som skryter, men ja, veldig bra løp. Og neste løp, den går faktisk nå på søndag. Da skal det kjøres på det nyeste Baku Street Circuit i Aserbaidsjan for Europas Grand Prix. Så, infovideo kommer hvert øyeblikk i løpet av denne uka her, så dere får vite mer om Europas Grand Prix historie. Så, det var det. Håper jeg er veldig informativ, så tusen takk for at du så på. Hvis du synes at jeg er veldig informativ, så er det bare å ha en tommel opp, og så abonner seg ny. Så ses vi til neste gang. Ha det bra. Takk for at du ble ferdig! Fuck! Åh, det kom så himmelig langt da! Nei! Nei, men faen da! Åh! Gi deg med en gang! Jeg vil ha penis! Jeg vil ha penis, du det! Yay! Yes, fuck! That is not right! Takk for at du skulle ha det! Åh, yay! Oh my god, nå må jeg være rommet ned! Kjempet, yes! Oh.